Hvordan var det å komme ut som grønn til dine foreldre? Ja, det var veldig upopulært. Jeg ser for meg sånn scenario, at jeg liksom sitter på gutterommet og har gått frem og tilbake og klødde meg i nakken og bestemmer meg for at nå skjer det, og så liksom strammer meg opp og går ut til fatteren for å fortelle han at jeg har blitt grønn. Jeg husker jeg sendte melding til moren min, som er SV-politiker, da hun var i Lofoten, og så fikk jeg bare en harang tilbake igjen. Det skal sies at fatteren er jo gammel natur og ungdom og har alltid skrytt veldig mye av hvor gøy det var i natur og ungdom da han var ungdom. Da. Så kanskje jeg har blitt litt inspirert selv. Mitt tips til andre som har lyst til å komme ut til foreldrene sine som grønn er vel bare just do it. De kommer til å forstå det etter hvert.